Vilja Vevatn, gratulerer med seier mot Sarpsborg. Hvordan var det å spille? Det var selvfølgelig veldig gøy å spille. Og så var det kjipt at det ble på grunn av at Sondre ble skadet. Men samtidig så må du på en måte gjøre det beste ut av det og gripe av sjansen. Og jeg gjorde så godt jeg kunne med litt kalde bein, men det gikk på et vis. Ja, for hvordan er det liksom å komme inn på etter bare 2-3 minutter når du egentlig har liksom innstilt deg på at du skal sitte på benken en stund? Ja, nei, det er en litt sånn omstilling i hodet, for du forventer jo hvis du skal komme inn, så er det som regel litt lenger ut i kampen. Mm. Men jeg har på en måte spilt en del kamper før og blitt kastet inn i det tidligere, så ja, da var det bare å snu om og inn og kose seg og prøve å springe. Bli litt varm. Er du klar til å spille høyre bekk hvis Sondre blir ute? Ja, det er jeg. Jeg har spilt mye bekk gjennom karrieren min, så jeg føler meg klar til å ta den rollen hvis det viser seg at Sondre ikke skal spille, og jeg blir foretrukket der da. Og så er neste kamp nå borte mot Bodø/Glimt. Hva tenker du om den kampen? Det blir en tøff kamp, og vi har vært veldig nærme å ta poeng der oppe mange ganger, så nå synes jeg det er på tide at vi faktisk gjør det. Semi, tusen takk, Vilja, for at du stilte opp og gratulerer med seier. Takk for det.